Det liksom er en litt bruksskog, ja, kanskje ikke. Men hvis det hadde vært en veldig bygd, altså bukse for eksempel, da hadde jeg ikke gitt det. Eller jeg gikk Lego og sånt til fetteren min. For han er litt... Nå er jeg egentlig, hvor mange år? 7, tror jeg. Tror du det er forskjell på dere og for eksempel foreldregenerasjonen deres? Jeg tror ikke det er så veldig mange som kjøper brukte julegaver av voksne. Men jeg vet ikke helt. Nei, jeg tror ikke jeg husker hvor forskjell på barn og voksne egentlig. Jeg tror det bare er noen barn som tenker på det, noen voksne som tenker på det. Jeg hadde syntes det hadde gått fint, fordi det er jo en like bra gave selv om den er brukt. Det er jo noen som tenker at jo dyrere gaven er, jo mer viser jeg at jeg er glad i en person, på en måte. Ja, penger kan ikke kjøpe kjærlighet. Det er bare...